Nei, det skal du ikke. Han der skal jeg drepe selv, takk. Jaså, sa jaså du? Du er ytlending. Jeg er lus ytlending. Ja, jeg ikke forstår lus ytlending. Det er sverre. Jeg er bare bedre ytlending. Jeg bor her på lysverk. Det er sverre. Stakar sverre. Du bor. Det er sverre. Ja. Jeg søker maks. Besøk. Du er ikke på maks. Besøk maks. Du ikke er maks. Jeg ikke forstår. Adios. Nå, men! Det var jo svarte tennisløven. Der du står og glor etter av din svarte kikker. Nei, jeg er ytlending. Jeg kikker etter pippi. Jeg bare kikker etter en liten pippi. Børn! Den finner du i hvert fall ikke her. En liten... Børn! Den finner du her. Ja, det gjør vel det, ja. Takk. Og så ser du tennisløven din vekk, da. Nei. Det var jo svarte tennisløven. Hela vekk, da. Hela vekk, tennisbakker. Finns det noen dameundertøy jeg kan ha på meg her? Nei. Ja, men jeg må jo ha på meg blondetruser og BH-liv. Nei. Ja, men jeg vil jo ha det gamle rustende badekarret som jeg gravner i plenen. Nei, for da venter litt. Da har vi matforgiftet Petters mat i går kveld. Det var morsomt. Her drar vi på en aldri så liten ferie. Det siste du gjør før vi drar det er å vaske stort på en liten ferie. Det første du gjør når vi kommer hjem er å halshugge. Gangsterkongen Al Capone. Rekt til å tro, altså. Jeg må jo pinne å gå på jobb med 40 000 vettskremte møll i rassen. Mor! Og hun er der, så det er ikke det. Der er hun. Jeg finner ikke noe å ha på meg. Du får greie deg med blondetruser og bli med playboy. Æsj, hva er det for noe? Ja, marmeladen vokser det verste, hvertfall. Røkling er bra, det. Ikke sant, far? Ja da. Ja, krem og pikk. Krem og pikk. Det er ikke noe rart, den ondulaten vår spiser kattene til naboen. Du skal høre på han eller annet. Kan ikke om man har ping-pong? Kan ikke om man har ping-pong? Du, vi har i grunnen meget lite å være takknemlige for. Vi har ufine barn, stygt hus og forferdelige naboer. Ja da. Og du burde da også være takknemlige over at vi er aldri takknemlige for å være takknemlige over at du er takknemlige for å være takknemlige for å være takknemlige over at vi ikke er takknemlige over at vi sprengte sjefen din. Nei, ja. Hadde jeg visst at dere var så hoppende og glad for å sprengte, så skulle jeg aldri spandert flere tusen playboy. Zoologisk hav i København. Jeg gleder meg forresten til å se gamle Magne dekke lille plenen vår med stinkende bikkedritt! Ja! Tøffløs! Han er halshugget! Tøffløs! Jeg er sikkert bare Magne som har beskåret. Tøffløs! For deg. Beskåret? Han er halshugget! Hele toppen! Tøffløs! Han kan på se på! Han må se på den lille stoppen der! Hva
forbannet stort! Ja, det hopper opp og ned. Litt vilt. Litt vilt? Hele utsikten vår er ødelagt, jo! Ai, ai, jo, den er det, Sina! Vi hadde jo bikkedritt! Om våren, jordbærsaus, dritt! Fra Italia, om sommeren, og japansk dritt! Om vinteren, jeg skal drepe den vesle, feite kona min! Åh, hjelp i den! I 10 år har jeg stelt med froskene i do... Tisner! I 10 lange år har jeg... 10 lange koster i brassen! Hva? Du har bare plantet slips, og resten har de gjort av seg selv! Min venn, min aller verste venn, kan gjøre noe sånt. Vi går på kønekant sammen, vi går på fisetur sammen. Det var kanskje et uheld. Et uheld? Hogg vel ikke ned en 4 meters høy frosk med et uheld? Å nei, dette skal han ha igjen! Du, sånne sager kan sage tanter. Det er veldig vri. Og sage tanter. Skjønner du? Du kan sage det, og det kan brukes til min art. Sager av det, dirker det, og du kan spille flere melodier på det. Hva er det du har gjort med King Kong? Hva er det du har gjort med min haug med bikkedritt? Det var blitt litt stort, synes du ikke det? Ja, takk, jeg vet akkurat hvor stort det var, jeg. Gud, synes at det stengte lys ute på kjøkkenet. Ja, vi sitter ofte der og fiser. Ja, kunne du ikke tenkt dere å fise i stua i stedet, da? Vi liker å fiske preger på kjøkkenet, vi. Ja, og vi liker bikkedritt. Og plenen var ganske godt, ikke sant? Ja, men du har jo fremdeles. Det er bare blitt litt mindre, det er det. Litt mindre? Ja. Jeg må jo stå på en 150 centimeter høy enbenet japaner for å se den, da. Det vokser ut igjen. Ja, jeg vet også at det vokser ut igjen. Og da kan jeg få lov å sitte under og runke, ikke sant? Bla, flaggemusen din blir myk, Magne. Jeg bare forteller dem om det til tante. Ja, det var på tide at det ble gjort noe med dine kornblader på vår plen. Dere var heldige, dere som bare har plenen dekket av Playboy-blader. Den kjøteren deres har strevet og stelt med plenen vår. Men nå har den gråtassen der drept kjøteren deres tilfeldigvis. Og jeg var tilfeldigvis fælt glad i kjøteren deres tilfeldigvis. Ikke snakk sånn til Magna, kan ikke ta livet av nu engang. Forresten så var hele vår plen dekket av cornflakes fra de tre. Hør nå her, Gudrun. Du er et edelt menneske. Bjørn, nei, det må jeg si. Bruker du fine ord også, da? Ja, til og med min hustrus nærvær. Kjære, han fikk da ikke sagt et fint ord. Nei, men det var like før, ikke sant? Jeg vil tilfeldigvis ha igjen 3 underbukser. Ja, vi vil ha igjen like i dypfryseren. Ikke ta med ro. Dere skal ikke få 3 tilbake. Dere skal få alt tilbake. Greit. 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 Kom din kuk. Greit. Ja takk, det mangler en underbukser. Ja takk. Og så vil jeg ha en Playboy. Du er kjulomt. En skrutrekker. Sjo. En armtrekker. Sjo. Takk. En havetaks. Takk. Rosa. Ballong. Asho. Takk. Maskinpistol. Nei, det er for langt. Greit. Asho. Takk. Geitos. Asho. Takk. 2 eksemplarer av Playboy. Asho. Takk. Svin. Sjo. Takk. En rev. Sjo. Takk. BH. Sjo. Ondulaten. Greit. Den spiser kattene deres. Hva sa du? Den spiser kattene deres. Åh, jo. Og så vil jeg ha jeg tisse potta mi. I bytte med en snobbete kone. Ja, selvfølgelig. Vær så god. Fint takk. Vær så god. Velbekomme. Det var visst det hele, tror jeg. Et øyeblikk.
8 meter haveslager. Fuck. Jeg synes det er dumt, ja. Magne og Gudrun er jo det sykeste venner dere har, jo. De ødela dritt treet mitt. Og de beskyldte far for å bruke fine ord. Ja, gjorde han det, ja? Absolutt ikke. Mor stanset meg. Ja. Har ingen skulle få meg til å lage så mye kake med p-piller eller noe sånt? P-piller? Dere, jeg har nettopp sprengt frukt her hos Magne og Gudrun. Kjøkken deres er mye finere nå etter at det gamle liket er borte. Har du sprengt frukt her hos Magne og Gudrun? Ja, hvorfor skal jeg ikke det? Fordi du skulle sprenge kirsebærtreet mitt. Hvorfor det? Fordi det er en blind sak, derfor skulle du sprenge trø. Der kom det. Den eldre generasjonen kastrerer middelalderen bøfler på presen. Åja, takk. Du skal ikke snakke. Du skal tisse når som helst, og tisse hvor som helst, og tisse for hva som helst. Ok, så skulle jeg ikke ha sprengt frukt her. Men ærlig talt, jeg vil ha fruktkrem på pikk. Ja, vi vet det. Fruktkrem på pikk. Andre folk, de får sånn som dette her, men jeg får bare pene, veloppdragende barn, jeg. Bry deg om det, du. Jeg holder ikke med deg, og jeg skal aldri snakke til deg mer. Det blir ingen sjanser til, eller det? Pappa skal flytte. Hva? Flytte? Jeg? Pappa selger huset til mafian. Mafian? Mafian, ja. Det har du ikke fortalt noe om til oss. Dere snakker jo ikke med hverandre engang, jo. Nei, nettopp. Hør på dette, hør. Dette er jo bare løgn og bedrag, alle sammen. Jeg flytter på dass. Nei, men da er dere vel dumme, ikke sant? Ja, det tror jeg vel ikke at mor har mus. Mor har tilfeldigvis en 3 meter lang kjempepølse og baller som veier bort mot 50 kilo. Ikke overdriv nå da. Ja, men så kom og se på det! Kom og se på det! Hei, hei, jeg er kapten Horten, og jeg er bjorten, og fire, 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 her bor han på skuta som heter Klara, og alle har kjent på hudda, hei, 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 når mor er full røve, mor sjø fra Mossa og heiser full ombord. Ingen slipper unna mor sin sorte bil. Når mor er full av full røve. Jeg vil kidnappe Magne. Jeg vil hugge ned kirsebærtreet ditt. Jeg vil gifte meg med Gudrun. Jeg vil besvime mat i Chicago. Jeg vil dø på loftet. Jeg vil male badet. Hva? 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 Nei, nei, nei. Er du gæren du da? Nei. Jeg vil selge russ i bastun. Hva? Hva er det? Men, god natt. Jeg vil ikke flytte. Hva? Ikke flytte? Hvorfor det? Vel, nå flytter jo vannsneglene. Jo, vi vet ikke hva slags ny salami vi får. Ja, ja, men må da vente til vi ser hvordan pølsa er da. Jeg kommer til å like dem. Og Sissel får bare fordøyelsesbesvær. Hva? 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 Hvordan vet du det? Jeg bare vet det. Vi flytter ikke til Mallorca. Nei, hør her, du kan ikke bare bestemme sånn uten videre. Nei, dette er et hus som styres demokratisk. Nei, vi tar en avstemning. Mor kommer ikke til å bøye seg for tjukke fransk, men... Ja, det gjør hun aldri. Ja, vet dere hva? Du må ikke snakke sånn. Mor er et uanstendig menneske. Ja, du bøyer ikke på flertallet, ikke sant? Det er klart. Men, de som ikke vil flytte... På dass. Rekker hånden i været. En. Hva? Hva for noe? Nei, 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 nei! Fy, fy, fy! Fy! Nei, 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 nei! Nå må familien stå samlet! På dass! En dass! For alle! Alle for en dass! De som vil flytte... På dass! Rekker hendene i været. Hva? Hva f***? Nei, vi tar en ny avstemning! Hva er det? De
som vil flytte på elegant luksusdass. Rekker bein i været. Altså. Vent. 1, 2, 3. 5. Hør her, det hadde vært meget bedre om... Nei, Liv. Nei, nå er det vedtatt. Huset er til salgs. Hør her, det hadde vært meget bedre om... Nei, Liv. Ut på kjøkkenet med deg! Hei. Skal vi se. Hello. Uno, dos, tres. Adios. Skal vi se. Morse. Skigg, søk, lilla, tisa, villa. Masse blod. Masse blod. Han Paul Fredriksen over gata her, han selger masse blod på BH. Nå skal vi se hva Gudrun og Magne averterer, da. Dette er et mandelblomstrosa hus som ser ut som en diger dunk med sillesalat, med ukomfortabel garderobe og bråte veggen. Og vi har isio boende her, splitter naken i garasjen. Ustelt hage med treplanke og seng. De har jo seng i haven. Hva? Og du mener det der gamle rustende saltkarret? Det er gravd ned i plenen. Jordrottene vil jo ikke sove der en gang. Men far, du vet at du smører litt tjukt på med krem og salami på pikken for å få folk interessert. Ja, men dette er jo bare sannheten, intet annet enn sannheten. Det kan være måte på også. Ja. Du leser vår annonse, da. Ja, hører jeg. Ja, hvor er det da? Her er det. Elegant stavkirke med luksus, dass og rosenhavet med kongens gard som skyter på pattene til naboen. Ja, skulle dere si noe? Elegant stavkirke med blå vinduer og rød dør, fosser og gravhauger og 3000 rommelige soverom. Mitt soverom er da ikke rommelig. Jeg sover med pikk ut av vinduet. Ja, det er fordi du har for lang pikk. Alle ubekvemmeligheter, flott utsikt mot her, havet og gode hus. Ja, det her er det i nummer 23, og vi kan jo se det herfra, ikke sant? Ja, da blir det jo flott utsikt mot herhavet, hodet, hus, og den flamre pikken til lille bjørn, ikke sant? Ja, men skal vi få solgt dette huset, så må vi brife statsministeren med en gang vi tar den vesle, feite kona hans. Først da, kom igjen, lille bjørn. Nei, jo, kom igjen. Og hvis dere ikke liker huset, så kan min mann lett banke opp, Mikki. Ja, takk. Farvel. Ja, du var sannelig fan meg til stor hjelp. Så kan min mann lett gnage på møblene, va? Ja, hvordan skal jeg kunne få lagt på meg 10 kilo, da? Ja. Du burde ha snakket fransk til dem, i alle fall. Jeg er ikke fransk, mann, jeg likte dem. Hva er det med saken å gjøre, da? Jeg vil ha folk som jeg ikke liker boende i huset mitt. Men da blir det jo ikke huset deres, det blir ditt. Ja, det er det jeg ikke liker, jo. Jeg vet hva du tenker på, ja. Du kommer til å savne å bade i karamellpudding sammen med Gudrun. Men det du tenker på, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Det er ikke noe galt med det. Det vet du. Og du er ikke min venn lenger. Ja. Hvorfor ikke det? Har du ikke sett på deg selv? Nei, vel. Ja, ja. Du er blå. Hva faen, mor? Hva faen, mor? Ut på kjøkkenet med deg! Havet ditt! Stopp, pokker! Jeg vil tvinge dere til å flytte hvis dere ikke vil. Ja, men Liv da. Ikke tøys da. Tøys. Vi vil jo bare at du skal vanrifts vi. Ikke sant? Skjønner, jeg er faktisk glad, Liv, for at du skamhogde det kirsebærtreet mitt. Ellers så måtte jo vi selge ville bøflene resten av vårt liv, ikke sant? Men nå får vi jo sjansen til å høre alle sammen, og det leder vi oss til. Ikke sant? Jo! Jo!
Jeg har den verste familien i hele verden, altså. Jeg vil ikke gjøre som dere vil. Hør hva mor sier. Hun vil ikke gjøre som vi vil. Det er det samme hvor vi bor, bare vi er i fengsel alle sammen. Det samme hvor vi bor, bare vi er sammen. Er du gæren, du da? Så, jeg mener at derfor kan vi like så godt bli her. Ja, akkurat. Hører dere hva mor står og sier? Jeg hører, men jeg skjønner ingenting. Nei, du behøver ikke skjønne mor heller. Bare gjør det. Gjør hva? Gå ut og tisse. Her kommer tøffe tøffler. Her kommer... Kom her da! Kom! Jeg har det litt nært i garasjen! Hva har du det? Dette er jo hva vi da feirer! Ja, visst, ja! Vet du hva? Jeg gleder meg at vi er blitt venner igjen. Og jeg gleder meg til å slå liv i huet med bar hammer. Gode naboer, det er lett å få takke det mange. Er du ikke enig? Helt enig! Du! Ja, du, jeg er ikke særlig mannlig, du da vel. Hvorfor kan ikke mannfolk få grå klut? Amen. Jeg er for kjøla. Jeg klarer ikke å stoppe Ken fra å dirre. Jeg klarer ikke å stoppe min kukke. Jeg beklager at du er sånn pys. Nei, mange. Nei, tvert imot. Du er dum, dum. Dommere enn dum, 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 dommere enn dum. Jeg er glad for at du flytter. Jeg er så glad for at jeg skal drepe deg! Vil skje! Følg med i neste grusomme, søvndrepende, blodsaftige, maveforstoppende episode av Kremo Pikken!